natten etter 22. juli har jeg denne drømmen. Ungdommene våre er i havet. De svømmer bort fra Utøya, bort fra døden, mot land. Og på land står pårørende, hjelpekorpset, politiet, statsministeren og kongen og tar imot dem. De hjelper dem inn i ambulanser. De legger pledd om skuldrene deres, tar dem inn i varmen og holder rundt dem. Det kommer flere, hele tiden ungdommer, som vil på land. Men så plutselig er det en jente i fjæresteinene. Hun har en livløs gutt hengende rundt halsen. En politimann møter henne, og han hindrer henne i å komme på land. Han spør, hvor gammel er du? Jeg er 18, svarer hun. Og han, betjenten, nikker mot gutten som henger rundt halsen hennes. Han er bare 14, sier hun. Han kan komme opp, sier betjenten. Men du, du må snu. Du må svømme tilbake. They told to us that you will be sent back when you get 18. It means when you get 18, you will be killed. Jeg kommer. Jeg skal bli drept i Europa. Jeg skal ikke være i Irak. I came walking, getting train, getting bus, running from police, shooting. I saw people was dying, and now they want to send me back. Du vet hvor mange gittland jeg har blitt drept her. Ingen vet, det er bare gossom. Afghanistan, it has no happiness. There is no future. Saken er avsluttet fra vår side. Med vennlig hilsen. There is no humanity here. Nothing, I can promise you. Jeg lager denne filmen fordi jeg er redd. Jeg er ikke redd for de andre, for de fremmede. Jeg er redd for det som skjer med oss, når vi ikke lenger er i stand til å se det enkelte mennesket.